Welcome to the International Film Club. Today I have chosen for you a movie from Norway. The name of the movie is Elling. It was produced in the year 2001, and the name of the director is Peter Nyes. Elling is a story about a 40 years old mama's boy. He lived all his life with his mother in the same apartment. His mother used to take care of everything. This is why, when his mother died, he became the prisoner of this house. Jeg har nok alltid vært en mamma dalt. Jeg enebarn. Mor var enebarn. Vi trivdes best hjemme. Det kom aldri noen på besøk til oss. Men så døde mor. Og da begynte de å komme. Vilt fremmede mennesker som absolutt ville snakke med meg om livet mitt. Herregud, hadde de ikke sine egne liv å snakke om? The authorities decided to place Elling in a mental hospital. And this is where he met his new friend, Jill Bjarn. Jeg har ikke så greit her, jeg heller. Snart 40 år, jeg aldri purt. Og halve livet foran deg. Det vet jeg ikke noe om. Det eneste jeg vet at jeg halve livet bak meg. Bo på gærnehus. Jeg har aldri purt. Ikke noe mase med deg, det veldig oppskrytt. Oppskrytt? Er puling oppskrytt? Puling, det blir man veldig fort lei av. Kommer aldri til å bli lei av å pule. The authorities decided to put Jill Bjarn and Elling together in one apartment in the capital city. And this is to allow them to get used to living again a normal life and get adapted to the society. Lemp av dere. Dere hjemme nå. Her dere som bestemmer. Ingen av dere som har en ferdig kveld. Fra nå av er det opp til dere. Å vise at dere fikser å bo alene. Handle, lage mat. Ta telefonen han ringer. Gå ut. Bevise at dere klarer å leve som vanlige folk. Og gjør dere ikke det, så det er nok av andre folk som gjerne vil ta over denne leiligheten. Kom igjen, Elling. Vi skal ut og hitte ham Oslo kommune. Vi har jo nettopp kommet inn. Altså, jeg begriper ikke hvorfor vi skal gå ut igjen. Dette et nydelig hjem, og så skal vi hales ut for en eller annen matbit. Jeg tenkte at vi skulle gå og feire at dere hadde fått et nydelig hjem. Kjære venner, det finnes da ikke noe mer naturlig sted å feire at man har fått et nydelig hjem enn i sitt nydelige hjem. Ja, faen, ikke noe å ete på! Ja, ja, men da får Elling skaffe oss det da. Elling! Så lenge jeg kan huske har jeg hatt to uvenner. Svimmelheten og uroen. Elling! Vondt, Jonna. Kom igjen. Uansett hvor jeg går, så følger de etter meg. Det går bra. Frank. Jeg klarer meg selv. Jeg klarer meg selv, Frank. Nei. Dette Frank Åsli fra Oslo kommune.